må jeg faktisk, selv om jeg festivalsjef, gripe inn i, festivalen, altså, fordi at det er viktige nyhetsmeldinger. Det er ikke Sochi denne gangen. Nå blir det faktisk meldt av NTB at Erna Solberg går av som statsminister. Regjeringen går av, så det måtte jeg bare gå ut med til alle her. Så da, jeg kan ikke si noe annet forløpig, om det er Stoltenberg eller Solberg. Eller hvem det er som skal overta, jeg er veldig usikker. Nå er jeg litt uro i sammen, men prøv å få litt... Er det du liksom det? Ja! Ja, ja, nei, fått dere også. Ja, jeg måtte ha fint, ja, det er gjort. Ja, nei, jeg er klar, ja. Ja, ja. Ja, vent, vi må skjønne, nå vet du hva du snakker om. Ja, ja, men... ja flott. Vi må få litt ro i salen, for altså nå, uansett, nå har vi med oss Vestnes ordfører Geir Inge Lien. Liten applaus, kanskje. Det er jo naturlig å spørre deg hva slags kommentar du har noe umiddelbart til statsministeren og regjeringen sin avgang. Jeg vil være yderst forsiktig, Tore, med å kommentere Erna sin avgang og regjeringen han har nå, så tidlig. Men en ting skal være klenket klart. Jeg er klar på å ta over som statsminister. Du vet, i fjor, Tore, så sto hun på scenen her, og du husker jeg sang statsminister jeg vil bli. Sant? Godt å tenke på den. Og vet du hva? Du blir kulturminister. Du er en fantastisk kulturminister. Du fikk sin valgsjef. Det er det hele gangen, hele perioden som når jeg var ordfører. Du blir også kulturminister. Det ble litt lett deg nå, Geringe, for jeg trodde du skulle spørre meg om å bli barne- og familieminister. Der satte jo Anne Rehn på det departementet. Hva ellers? Hva skal jeg... Det er veldig bra, Tore. Jeg synes det er noe vi har fått stablet på banen og regjeringen, og sånne forslag vi tenker helt tanker på, ikke sant? Ja. Og, men jeg er litt sånn spent på en ting, da. Hva parti gjør du til da? Nei, jeg har hatt litt sånn trøbbel med ryggpartiet nå, siste året. Så jeg må jo bare sånn høyre vridd og venstre vridd, og det passer godt for det, litt sånn midt i bildet, sikkert. Det passer det, ja. Nei, her ringer jeg. Ringer jeg nå? Hva er det nå? Et Oslo-nummer. Ganske bra. Ja, hallo. Ja, kong. Nei, men det er du, Harald. Nei, Harald igjen. Nei, Harald er mye da. Nei, Harald er mye. Nei, det er kong, det er deres majestet kong Harald, ja, ja, ja. Ja, det er det, ja. Ja, hvordan er det med Sonja? Ja, det er ikke det, nei. Ja, nettopp. Ja. Ja, det er, jeg skjønner. Du, ja, du sitter på YouTube og fikser vanen, ja, at vi har noe annet og sammen som vi driver landet. Ja, du så det fra i fjor, ja. Du var ikke imponert, det var bra. Ja, nei, altså, du skjønner, nå har vi haft en lang periode inne på Stortinget, vi da, så er jeg ferdig, ja. Han satt 3 dager som var for å gjennom klingende hoved på tur. Ja. Det var litt kosig når du kom tilbake, eller? Ja, nettopp. Ja, politikken må komme etter kvart, ja. Ja, nei, jeg må bare si, jeg har fått en Tor Erlingseter nå som... Er det en kong Harald? Ja, det er kong Harald. Tuller du? Nei, nei, nei. Så dette her nå, det var noe... Du må si at han og Sonja må komme på sin statsbesøk, og så kan det gå på slik fotoutstilling på kyrkjebetshuset. Ja, nei, sånn, ja. Nei, men vi snakker ikke at kongen her høyet, ja, ja. Du, vi skal gjøre mitt beste i løpet av kvelden for å stable på plass noe, ja. Ja, ja, nei, men det er helt flott, takk. Nei, folkens, nå følger jeg til et stort historisk journalistisk skup her. Som eneste journalist så kan jeg følge skipinga av en ny regjering. Og det er altså første gang i norsk historie og fiksdansk historie, så er det en fiksdaling som blir statsminister i Norge etter det vi erfarer. Hvem peker seg nå ut til å få de tyngste postene i regjeringen, uten riksminister på for eksempel? Ja, først og fremst så var kongen klart på en ting, Tore. Og det var at regjeringen hun skulle bestå utelukkende av fiksdalinger. Blå-blå regjering blir erstatt av fiks-fiks-regjering. Blå-blå regjering blir fiks-fiks-regjering og kun fiks-stallinger. Men til utenriksministerposten så forlovet jeg meg vekk her i fjor. Ja, det gjorde du. Da sa jo Angelica, hun fra Trondheim, vet du. Vi smelter, vet du. Er det hun som kommer nå? Jeg synes det er et eller annet.
ikke ser i folk, her blir det snart det. Her kommer regjeringsforhandlinger her. Ta litt med ro nå. Så, nei, men hva, du lovte en vekk, ja, så, ja, men, ja. Altså, jeg lovte en vekk på to, og du vet litt så godt å si at hun Angelica der, det var jo helt nakken. Hun fikste deg. Og det er grepet damen, vet du, hun har vært oppe på Høyland og spilt skuespill, og hun kan lage vei i vellinga, hun lager fred, hun rydder opp i Midtøsten, hun gjør det som skal til for deg. Ingen problem. Hei, vi rydder opp i Midtøsten. Det gjør det godt. Så der har vi, veldig bra på plass da. Ja, nå er jeg kulturminister, nå er jeg utenriksminister. Du prioriterer meg dette med samferdsel og slike ting, kjenner jeg. Ja, du vet, der har jeg nå tenkt, altså, vi har mange storheter, bare denne Per Bjørn på Hauga, han er nå egentlig topp på i veivesenet, da. Så han kunne jo fulgt av tjenesten på oss, men vi har noe på bussjåfører, vet du, som har tøngde til, altså, det, altså du vet, der kjører legerne med sær standarden på han, og jeg tenker, det er liksom, da kommer det tilbakemeldingen ganske fullt, så jeg tenker kanskje en barn i, eller, ja, en lossemann, eller en passant, da kunne jeg vel... Jeg frykter at dette begynner å bli en litt sånn langdryg kveld innom regjeringsforhandlingen, så jeg stikker ned på buen din og handler inn litt mat og drikke til oss. Da spør du jo Jorunn om ikke hun kan bli handelsminister. Ja, hvis du sier nei da. Da spør du Dagen. Nei, ingen av deg sier nei. Jeg sier aldri nei, det sier... Men jeg tror vi kan ha en post som parkeringsminister er under på buen. Ja. For der kjører jeg bilen helt inn til handlevognen. Så du kan få mye penger i statskassa her. Men her er ingen mye satt på lydet. Så må noen ringe en bettere på kongen. God kveld, deres majestet. Om regjeringssamtalen er ferdig, ja. Du vet, det er ikke noe sånn Jens Stoltenberg eller Erna Solberg du snakker med her egentlig 40 svinger. Ja, og vi kan minne om at det tok 43 dager etter forrige kommunevalg før Geir Inge Lien ble valgt til ordfører i Vestnes. Ikke noe Stoltenberg eller Solberg, nei. Nei, du kom inn og nesten tro her. Han prater ikke med kongen, og skal ikke løse opp lister etter. Du, altså, det er det jeg heter. Jeg må prøve med kongen. Ja, nå skal vi høre her. Ja, du hører travet, ja. Det haster. Ja, du sa gode, sånn skitt. Nei, men nå skal vi høre. Her har vi folk på plass, noen veldig gode navn. Som nærings- og hytteminister, der har jeg Roald Fiksdal. Ja, artig med Fiksdal, ja. Plan- og bygningsminister, Steinar Åsgaard. Energi- og dugnadsminister, Oddgeir Amundsen. Nei, ikke Amundsen. Nei, ikke Kofar. Idrettsminister, det er Elisabeth Nakken. Og protokollminister, fiberminister og velminister og sånt, Mareno Kenneth Nakken. Ja, det er med to på, ja. Ja, ha det. Vil dere ikke ha noe sånn kirkeminister? Åja, sånn. Ja, kirke, her er det. Vi har jo det allerede fra før, vet du. Vi har jo Kari Myhra. Hun setter meg som kirkeminister, Geringe. Ja, det gjør vi. Oi. Og så vil jeg vil stille noen krav. Må, ja, du skal ha litt sånn landbruk og fritid. Jeg må ha landbruk. Skal vi se, jeg må ha tre landbruksminister da. Ja, han Kjell Ove Lia Bø. Han gir meg selv. Han Kurt Ove oppe i Gunnagara. Nei, han er ikke lærfjef, det er Båsjøs. Ja, og Tore Gjesten fra Felleskjøsa. Det er bra, ja. Ja, dette med mat er veldig viktig. Vi må ha en sånn matminister. Og Tanja Løvikness driver med den FAU-maten, vet du det? Det er ikke vits for oss karene å stå hjemme og henge over gryten når ungene ikke vil ha maten. Da kommer han et ikke. Vi setter på oss som matminister. Du synes det ble mye innert. Ja, nei, men, ja, og han likte her tanken der. Og så blir det mye folk som kommer her til bøgden da, vet du, herr konge og deres majestet. Og da tror jeg noen, vi må vente på å bygge, så må vi ha en bobil. Vi setter på en Jan Henning. Opplagt mark, det er helst ikke. Og så må vi ha en for oss som er litt sånn ut og inn av arbeidslivet, arbeidsminister med særskilt ansvar for NAV og slike ting som det er. Der må vi ha en som liker oppmerksomhet, Geringe. Det blir hun. Eller kulturminister. Ja, så er det kongen der, det får jeg ikke ha. Jeg tror vi tenker en Geir Sørvig! Jeg kunne ikke ordet bedre.